Flotte bilder, tusen takk. Det var et flott bilde I går også, da Alexander Rybak kunne liksom, puste lettet ut. Han I finalen, det gikk bra. Ja da, det var veldig mange østeuropeiske land der en periode. Veldig mange østeuropeiske land etter hvert. Og de skal med alle sammen. Men vår låt best. Vår låt I hvert fall veldig bra. Det ikke det, Bettan? Ikke dette en Grand Prix-låt som temmelig perfekt? Ja, den for min del helt perfekt. For at du bare hører på introen, så du der med en gang. Ja. Og det en bra Grand Prix-låt. Når du begynner å elske den akkurat I de første sekundene, det der det skjer. Og så skal du nynne med på slutten. Ja, det skal du. Og det både fela, introen og det vanvittig søte guttetrynet som bare charmerer hele verden I senk. Ja. Da har du gjort det. Men det oss nå som snakker, altså med norske øyne og sånn, eller ser de sånn på han også I Moldova og Azerbaijan? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror ikke det, altså det spiller ingen rolle om Alex vinner I kveld. Han har allerede vunnet, han. Ja, I han morgen. har gjort, ja, altså han har presentert seg på en fantastisk måte. Alle vet hvem han alle liker han, og alle vil ha en bit av Alexander Rybak-sirkuset. Så nesten at han kan tjene på å komme nummer 2 og 3. Ja. For da slipper han alt det hysteriske vinnertullet som du må gjennom. Ja, men det som gøy, men som også tar mye tid og mye konsentrasjon. Nå han klar han for å fortsette sin lansering. Så han kunne faktisk tjene litt på å bli nummer 2 og 3. Jeg vet ikke hva du håper på, Stefan Baratue. Du rektor på denne skolen som Alexander Rybak elev på for tiden. Han har riktig nok lagt studiene litt sånn på hylla, på vent. Han må avvente litt, ja. Ja. Hva håper du Nei, vil skje med selvfølgelig eleven håper da? at Alexander vinner. Jeg tror han har store sjanser. Ja. Og jeg tror når det gjelder musikk jo grensesprengende. Selv om du kan si at man hører selv I denne type musikk at man kommer fra forskjellige steder I Europa, så tror jeg Alexander musikken grensesprengende. Og han appellerer jo på sin måte virkelig litt sånn universalt. Jeg tror han har kjempestore sjanser, fordi han også en stor entertainer, vil jeg si. Ja, absolutt. Og så han I forskjell til I disse idoltider, hvor man blir stjerne først, og så skal man da lære et håndverk etterpå, så sitter jo Alexander med en veldig sterk forankring I en klassisk musikk. Ja, hvor god han egentlig? Jo, han en kjempegod fiolinist, som ville greie seg fint utmerket og veldig bra som fiolinist uansett. Akkurat. Og jeg tror det valget at han har fullført det, selv om han har hatt interesse for dette entertaining-siden, ikke nødvendigvis en GP-låt, tror jeg, men dette med å uttrykke seg med musikk, med sang, han synger jo fint, han spiller piano, han komponerer, så han har et eierskap til det han fremfører, som jeg synes unikt I denne sammenhengen. Fordi at han har skrevet teksten og skrevet musikken. Men hva han best på? Altså, du nevnte jo, han synger jo, det vet vi. Han spiller fiolin, og han spiller også piano. Har han andre instrumenter? Nei, han spiller vel gitar. Ja. Men det fiolin som Ja, altså jeg var med på en utvelgelse en gang I Kjempesjansen før han vant forrige gang. Og da han jo vært en propell I alle år, og villet gjøre 1000 ting. Men da husker jeg vi satt, Dan Børge og jeg og noen andre, og hørte på, men da gjorde han jo absolutt alt. Da skulle han spille piano, spille fiolin, han sang, han gjorde alt han kunne. Så det ble liksom too much. Så jeg tror faktisk at han spiller veldig bra fiolin, og han synger etter min mening veldig bra, og skriver bra. Så jeg synes faktisk at han har greid å utvikle flere sider av sitt musikalske talent. Og grunnen tror jeg at han har tviholdt på det han på en måte utgangspunktet, som fiolin da. Ja. Og hatt den klassiske styrken. Og den kan han. Men Bettan, han 23 år gammel. Han har gjort nå en rekordkjapp reise mot stjernene her hjemme. Nå han internasjonal. Han snakker russisk, og derfor så blir han en kjæledegge der borte, vil jeg tro. Det en nedside her? Det en fareside som man skal være oppmerksom på med en så ung artist? Jeg tror ikke det så mye fare med Alexander, for han en klok gutt inni der også. Men det viktige hvem som rundt han, og hva har han for rådgivere, og hva det de har bestemt seg for å satse på. Det viktig. Hvis du går og vinner nå, som jeg tror han gjør, så det utrolig viktig at alle bevisst på hva skal vi satse på, og hva skal vi gjøre, og hva skal vi ikke gjøre. Ikke sant? Og det viktig, for han trenger gode rådgivere. For han som du sier, en propell. Han kan mye, og han vil mye.
Så det må stoppes litt her og der. Du Men tror får jeg han bare vinner? skyte inn en ting med det. Jeg er helt enig med deg. Men han har også en ganske uttrykt og sterk vilje og bevissthet om hva han ønsker. Ja, det har og han. der har han ikke så mye offer som kanskje mange Nei, han er andre. ikke. Ikke sant? Som han, så jeg tror Jo, sånn. han var jo med, vi var jo på turné, og han er jo utrolig morsom og verbalt fantastisk fin på scenen. Vi hadde jo det helt sinnssykt gøy på scenen, så han går jo rett inn. Og vi visste jo egentlig ikke om kjemien på scenen, hvordan vi fungerte der. Det var bare... Han går rett inn der også. Vi skal følge dette fra sofakroken her hjemme i morgen. En som sitter ringside er journalist utsendt fra Akershus Amtstidene. Det er lokalavisen ute på Nesodden der Ja da, Alexander bor. Anturi Ford, du er med oss. Tror du han vinner i morgen? Ja, det tror jeg. Vi har jo operert bare med noen nedtelling til finale, ikke til semifinale. Vi har ikke brydd oss med det. Så vi, ja da. Men kan ikke du beskrive kort hvordan lille Alexander Rybak har det midt oppi dette vanvittige sirkuset? Nå har ikke jeg hatt gleden av å få kloa i han personlig, da, men det regner jeg med å få i løpet av dagen. Men jeg var bak i pressesenteret der i går og fulgte sendinga der, da, for jeg måtte skrive og sende samtidig, og det var veldig, veldig moro. Og det var liksom større applaus og plystring og sånn når han kom, enn når mange av de andre kom. Eller alle de andre, bortsett fra Ukraina litt. Ukraina litt, ja. Ja. Ja, det var litt en gjeng der. Du, vi tipper at det blir mange sider i mandagens utgave om han virkelig går helt til topps. Tusen takk skal du ha, og lykke til i jakten på 23-åringen. Ja, hun klarer det nok. Det er rart med lokalavisa. Hvordan skal du tilbringe lørdagen da, Elisabeth? Vi skal sitte hjemme i stua og kose oss med venner fra USA og spise godt og heie og bare sitte og føle hvor deilig det skal være å se på dette her. Ja. Jeg har jo følt litt grann med på nettet, og så jeg ser at han er i... Det er propell borte der. Det er mange spørsmål, det er mye kameraer, mye journalister etter han. Og jeg husker det i Göteborg, hvordan vi også... Det var et utrolig virvar denne uka, og vi sa, nå skal vi stå på, helt til søndag, så skal vi hvile. Men da begynte det. Da holdt de på i et år. Men du orker en feinschmecker som deg, Stefan Baratu, å se 3 timer med musikk fra Melodi Grand Prix? Vi får se om jeg orker det. Jo, jeg kommer nok til å følge med. Og så er jeg barn som helt sikkert følger med, som skriker når det nærmer seg. Ja. Vi gleder oss til det. Men du, Bettan, Ja. du har solgt en del av denne her. Spellemann. Hun har solgt veldig mange Og av denne solgt her. faktisk helt til gull. Så fin! Oi! Så siden vi Neimen. først har deg her, så da kan vi vel like godt Så overrekke hyggelig. en gullplate til deg for plata Spellemann. Tusen takk. Her er det en del sånne darlings, skjønner jeg, Her sånne er det låter som du, ja, som det er du det. virkelig liker. Og så gøy da, i neste tider der platebransjen sliter veldig. Ja, Så det gjelder å ta vare på sitt publikum, lage plater og ikke gi opp, bare stå på. ja, så man kan jo også få gullplate hvis det er 15 000 som har 20-nedlastet plata di. Ja, men jeg tror jeg har et publikum som liker å kjøpe plata og se CD-boken og få den fysisk i hånden. Men jeg vet jo også at digitalavdelingen på plater går også opp. Vi får prøve å forandre holdningen til folk, så de kjøper musikken i stedet for å laste. Gratulerer i hvert fall Og dette er med jo kjempegøy. gullplate. Ja. Den skal du få. Du har vel litt fra før der hjemme på veggen, tenker jeg. Vi